Ja, da skal vi fortsette med eksempel 42, som er The Traveling Salesperson. Det er et klassisk problem i distribusjonsplanlegging. Det er et problem som matematikerne har likt i lang tid, fordi at det er et problem som viser seg å være veldig vanskelig å løse til optimalitet. Vi skal ta for oss et lite eksempel. Det er et forsyningsskip som skal starte i Vestbase og betjene 10 forskjellige installasjoner i Nordsjøen. Og de kan fritt velge rekkefølgen for å betjene disse 10 installasjonene. Og forsyningsskipet skal selvsagt returnere til Vestbase. Problemet nå er å finne hvilken rekkefølge disse installasjonene bør besøkes for at forsyningsskipet skal få kortest mulig reiseavstand. Vi antar nå at dette her er på åpent hav, at skipet kan seile i rette linja. Og den grafen her illustrerer da situasjonen. Vi har altså Vestbase, vi har plassert kartet slik at Origo er plassert i Vestbase her. Og så har vi da disse her 10 installasjonene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Det er de 10 installasjonene. Men skipet kan altså seile fra en hvilken som helst installasjoner til en hvilken som helst annen installasjon i rette linja. For det er åpent hav, antar vi, slik at det. Vi kan nå bruke euklidiske avstander, sånn som vi hadde i disse kontinuerlige lokaliseringsmodellene våre. Og her har vi da koordinatoren i kartsystemet vårt. Installasjon 1 har da x-koordinat 3 og y-koordinat 27, mens installasjon 2 har x-koordinat 14 og y-koordinat 22, og så videre. Det var altså 10 ulike installasjoner, mens Vestbase ligger da har koordinatene 0 for x og 0 for y, ligger altså i Origo. Og vi antar altså at skipet her kan seile rett frem fra en installasjon til neste. Og at vi nå kan bruke da euklidiske avstander for å beregne disse differensene eller avstandene mellom nodene her. Og vi antar at det ikke er så store avstander at vi trenger å beregne storsirkler. For hvis det er veldig store avstander, så må vi jo ta hensyn til krumminger på jordkloden. Men vi nå ser bort ifra det da. Og da kan vi bruke følgende formel når vi skal beregne avstandene mellom punktene i og j. Punkt i har da xi og yi som koordinat, mens punkt j har xj og yj. Og da tar vi differansen i x-koordinatene mellom xi og xj, tar den i an, pluss differansen i y-koordinater, yi minus yj, opphøyd i an. Tar vi den summen, og så tar vi kvadratrot av den for å finne avstanden som er rett linje. Og her er da det beregnet i regnearket. Vi skal ta og vise det straks. Dette her er nå en sånn klassisk traveling salespersons problem. Vi skal finne den korteste reiseruta som besøker alle nodene i nettverket minst en gang, og som returnerer til startnoden. Så det er the traveling sales problem i stedet for forsyningsskipet. Så det er altså opprinnelig så var det en handelsreisende som skulle besøke alle kundene i alle nodene her. Mens i vårt tilfelle så var det altså et forsyningsskip som skal besøke alle plattformene. Vi skal ta og gå til regnearket vårt her for å illustrere det. Her har vi nå tabellen over disse 11 nodene alt i alt. Men jeg har da notert 0 for basen vår, og så er det 1 for oljeplattform nummer 1, plattform nummer 2 og så videre. Så her har vi da nummerert basen som node 0.
Og disse her avstandene våre, for eksempel om vi ser avstanden mellom node, eller basen og installasjon nummer 5 ute i Nordsjøen, så har vi brukt den, ja, jeg fikk faktisk ikke plass til alt sammen her. Der må vi. Det som er gjort her, det er at vi tar avstandene mellom x og y-koordinatene. Først så tar vi den her, refererer da til x og, tabellen med x og y-koordinater, og så tar vi først fra noden, i dette tilfellet fra basen, men jeg hadde plusset på pluss 1 her fordi at vi har startet med 0, men dette her er jo første linja, slik at vi kan ikke referere til linje nummer 0, vi må referere til linje nummer 1, derfor så har jeg plusset på pluss 1 her. Og så er det første kolonne i den tabellen, altså x-koordinaten. Så dette er x-koordinaten til basen. Det var den der. Og så tar vi x-koordinaten til installasjonen, eller til noden. Så dette er fra noden og til noden. Det blir det L3. Og det er installasjon nummer 5, men det blir den sjette linja. Den her blir da linje nummer 6. Så det som blir beregnet her er da fra node 0 til node 5 og differensen i x-koordinatene. Og det blir da opphøyd i annen. Og så gjør vi akkurat det samme, men nå refereres det til kolonne 2, altså y-kolonna. Så den første leddet her er på x-verdiene, altså kolonne 1 i den tabellen. Og så gjør vi akkurat det samme, men refererer til kolonne 2 i tabellen, altså y-verdien. Og så begge disse differensene blir opphøyd i annen, differensen i x-verdien opphøyd i annen, og så differensen i y-verdien opphøyd i annen. Og så til slutt så blir da den summen tatt kvadratrot av. Så dette her er da den euklidiske avstanden. Og den formen her er nå laget slik at den er bare kopiert, skrevet inn i den cellen her, og så er den bare kopiert til alle cellene, slik at vi får beregnet avstandene fra en node til en node. Og da ser vi at diagonalen her blir selvsagt avstand 0, for da blir det jo fra noden til samme noden. Så det er da måten den avstandstabellen er beregnet på. Og den formen er altså kvadratrota av differensen i x-koordinatene i annen, pluss differensen i y-koordinatene i annen, hentet fra den tabellen her. Henholdsvis kolonne 1 for x-koordinatene og kolonne 2 for y-koordinatene. Så det er avstandstabellen, og den kan vi beregne på forhånd. Så dette blir da dataen vår. Og i den situasjonen her så har vi nå på en måte fra alle til alle. Her har vi en komplett situasjon. Vi kan reise fra et hvilken som helst punkt til et hvilken som helst annet punkt. Den direkte forbindelse til alle muligheter. Og problemstillingen vår, det er jo hvilken reiserute vi skal velge. Så her nede har jeg nå listet opp mulige reiseruter. Vi skal starte i 0, som var vestbasen. Den der. Og så kan vi da dra fra node til node 1, til node 2, 3, 4. Så det jeg har listet opp her er bare rett og slett hvilken rekkefølge vi skal besøke nodene på. Og fra noden blir jo da den forrige til noden. Så har vi dratt fra node 0 til node 1, så vil neste tur starte i node 1 og gå til node 2 for eksempel, og så. Slik at disse fra nodene her er hele tiden det som var forrige til node. Her refererer vi bare til den forrige til noden. Og så skal vi stoppe, når vi er ferdig, så skal vi stoppe, returnere til node 0 igjen. Så disse to her er gitt. Mens disse her er da valgfrie. Vi skal velge rekkefølgen 1, 2, 3 her i bare lista opp. Og da har jeg laget et plott her for å illustrere hvor dette ser ut. Men vi kan jo velge dette her mer eller mindre vilkårlig. Så i det regnearket her så er det rett og slett bare å føre opp en mulig rekkefølge. Vi kan for eksempel dra fra 1 til 3 og så fra
2 til 1 for eksempel. Nå har vi besøkt alle nodene. Dette blir en helt annen rekkefølge. Så det er bare for oss å velge den rekkefølgen der. Så har vi dratt fra 0 til 3, så drar vi neste fra 3 til 2, og fra 2 til 1, og så fra 1 til 4, og så videre. Og dette her betyr jo at vi nå må velge et eller annet tall fra 1 til 10. Og vi kan ikke velge samme tall to ganger, for vi skal besøke hver node bare én gang her. Men vi må velge alle sammen, så alle må være med. Og det, og så har jeg beregnet totalavstanden her nede, så sagt. De enkelte avstandene, her er beregnet avstandene fra node 0 til 3. Og da slår vi rett og slett bare opp i den tabellen her. Og så plusser vi på et ett-tall hele tiden, ser vi, for at vi skal ha begynt med nummerering av 0 i stedet for nummerering 1. Så disse ett-tallene her er rett og slett bare en konsekvens av at vi har begynt med node 0 i stedet for node 1 her. Så derfor ser vi at det er pluss 1 kommet på. Men her har jeg nå slått opp i en avstandstabellen her for å finne ut avstand fra 0 til 1, tilsvarende fra 3 til 2. Da går vi opp her fra 3 til 2, den der 15,81 og så videre. Så her er det brukt en sånn indeksfunksjon for å slå opp disse ulike avstandene. Og så er det beregnet totalavstand helt til slutt her nede. Så vi da selvsagt bare summer disse der. Så målfunksjonen er da å minimere den summen. Og beslutningsvariablene er rett og slett å velge den rekkefølgen, velge tallene 1 til 10 her. Og eneste restriksjon er rett og slett at disse tallene skal være all different. Her bruker vi restriksjonstypen all different. Og det betyr rett og slett at disse beslutningsvariablene, hvis vi lister opp dem, at disse her skal være all different. Den restriksjonen, dette var jo beslutningsvariablene, og restriksjonen for disse her, at de er all different, betyr rett og slett at solver nå, tell etter hvor mange sånne celler det er, finn ut at det er 10 celler, og da sier solver at dette her skal være heltall fra 1 til 10, og alle skal være forskjellige. Så dette her er da tre restriksjoner på en gang. Den ene sier at dette skal være heltall, integer. Den andre sier at minsteverdien skal være 1, og størsteverdien skal være 10, for at det han har telt opp at det er i alt 10 celler her. Og en tredje restriksjon er at de skal være, alle skal være ulike. Så det her er det tre restriksjoner egentlig på en gang. Heltall, tall mellom 1 og 10, og alle skal være ulike. Det er den all different restriksjonen. Betyr. Så det er et veldig enkelt regneark. Målfunksjonen vår minimerer totalavstanden her. Beslutningsvariablene er å velge sekvensen her, tallene fra 1 til 10. Og eneste restriksjon er altså at alle tallene skal være forskjellige da. All different. Problemet er at den målfunksjonen vår her, disse avstandene, når vi slår opp her, bruker indeksfunksjonen, så vil disse her indeksfunksjoner hoppe rundt omkring i den tabellen her, avhengig av den rekkefølgen her. Slik at den kostnaden her blir en diskontinuerlig funksjon, ikke deriverbar, diskontinuerlig funksjon. Slik at dette er såkalt non-smooth, det er ikke deriverbar funksjon. Så dette problemet her er vi nødt til å bruke en evolutionary solver. Så når vi skal løse dette her, så må vi altså bruke en sånn heuristikk. Det kan ikke løses ved hjelp av derivasjon. Men den er rimelig effektiv hvis vi prøver her nå på solve. Trykker på solver her. Så har den funnet optimale løsninger på nær sagt no time. For dette problemet her var ikke så veldig stort. Så her vi skal for eksempel dra fra 0 til 9, til 4, til 6, til 5, til 7, til 2, til 8, til 10, til 1, til 3, og så tilbake til 0. Så
altså den veien her. Sånn som det der. Så det er løsningen på problemet vårt. Ulempen er som sagt at dette her, den formuleringen her, er ikke linjær. Og den er ikke deriverbar målfunksjon, så vi må bruke en heuristikk, og den aner jo ingenting om optimale løsninger. Den vil bare fortsette og fortsette, helt til den ikke greier å forbedre målfunksjonen vår. Så det står ingenting om optimalitet her, det står bare solver has converged to the current solution. Så det var altså den formuleringen her. Det er et forholdsvis enkelt regneark. Vi har bare konstruert avstandsmatriser, det kan vi gjøre på forhånd. Og så er det da å spesifisere beslutningsvariablene her som all different, og så beregne totalkostnaden. Men på grunn av den heuristikken her, så vil dette her fungere kun for små problem. Når problemene blir store, så vil den heuristikken her bruke veldig lang tid, og den vil ikke garantert stoppe opp i optimalløsningen. Så dette her fungerer når antall noder er, kan du si, en 10-20, men når vi begynner å bli noe særlig mer enn 20, så får vi problem. Men dette her er da en rask enkel måte å gjøre det på for små problem. Nå skal vi lage en mer formell formulering her. Vi skal bruke n for antall noder, store n blir da mengden av noder. Men legg merke at nå begynner vi på node 1. Nå skal vi ikke bruke det trikset med node 0. Grunnen til at vi brukte 0 for basen, det var for at vi brukte den som startpunkt. Og så tok vi all different på 1-10 for de andre nodene, slik at for den all different starter bestandig med heltallet 1. Den starter ikke med 0, for å si det sånn. Nå skal vi altså starte med nummereringen fra 1 og oppover. Og A i J er nå kortest avstand fra node I til node J. Og vi har på en måte fra alle til alle, I er lik N, og J er lik element igjen her da. Så vi har på en måte direkte forbindelser fra alle til alle her. Og vi skal bruke nå en binær variabel, X i J, som er 1 hvis turen går fra node I til node J. Så skal vi putte på en ny variabel, uj, som er en hjelpevariabel for å eliminere subsyklusene, og det skal vi forklare litt senere. Og der går j fra 2 til lille n, som er der antall noder, det var jo lille n her da. Så i vårt tilfelle så har vi jo 11 noder når vi teller med basen, og det 10 installasjoner pluss basen, det blir 11. Og da skal den her gå fra 2 til 11. Den tar altså ikke med basen, node 1. Men hovedvariabelen er jo den x i j som angir om turen går fra node i til j. Da er den variabelen ikke 1. Det er en sånn binær variabel. Og målfunksjonen er selvsagt å minimere avstanden fra den turen her. A i j er avstanden mellom node i og j, og x i j er like 1 hvis vi legger turen mellom node i og j. Så dette blir da avstanden for alle greinene som vi benytter oss i turen vår. Så vi får altså totalavstand på den måten der. Og så er altså traveling salesmans problemet slik at vi skal besøke alle nodene. Og det betyr at antall ganger vi havner opp i node J fra alle nodene I til en node J, det må være større eller like 1. Vi må altså komme til node J minst en gang her. Det det den restriksjonen her sier, at summen fra alle nodene I til en node J var minst lik 1. Så vi må komme til node 1 minst en gang. Her står det større eller lik. Hvis vi hadde hatt en likhetstegn her, så betyr det at vi skal besøke alle nodene nøyaktig en gang. Men den restriksjonen kan ofte bli for streng. Altså hvis vi putter på krav at vi skal bare besøke node 1 og kun en gang, så kan vi risikere at problemet er uløselig, for eksempel, eller at vi får en dårligere løsning enn hvis vi tillater den her. Så jeg har skrevet større eller lik her.
Men i det klassiske TSP-problemet så står det der vanligvis en likhetsrestriksjon. Og så må vi selvsagt forlate en noden. Det traveling salesman-problemet, da skal vi besøke alle nodene, så når vi har kommet til en node, så må vi dra til neste. Og hvis det er en lukket tur, så starter vi og stopper i samme noden. Det betyr at vi må også ankomme og forlate startnoden. Så til og med startnoden må det være slik at vi må forlate. Vi starter jo der da, men vi må også returnere. Så alle nodene må være slik at vi både ankommer dem minst en gang, og forlater dem minst en gang. Nå summerer vi antall ganger vi drar fra node i, og det må skje minst en gang for alle nodene. Så på denne måten her så sørger vi for at vi da forlater også alle nodene. Men så kommer da den restriksjonen her, som ser litt guffen ut. Og jeg skal ikke prøve å forklare den her i detalj. Men det er da denne hjelpevariabelen vår u, uj her. Ui minus uj pluss n minus 1 ganger x i j. Det skal være mindre enn lik n minus 2. Dette her er på en måte en sånn hjelpevariabel som har med seg en stafettpinne til hver node vi skal besøke, for å si det sånn, og så blir den stafettpinnen redusert for hver gang vi eller beholdningen blir redusert for hver gang vi besøker en node. Og poenget med den restriksjonen her, det er å unngå sånne situasjoner som vi har i grafen her. For i den grafen som er her, så har vi besøkt alle nodene en gang, vi har kommet til en node en gang, og vi har forlatt en node en gang. Slik at disse her restriksjonene om at vi skal ankomme en node minst en gang, og forlate den minst en gang, de er tilfredsstilt i dette tilfellet her. Men vi har jo ikke en sammenhengende tur. Vi har fått det vi kaller for subturer. Og det er et sånt vanlig problem, spesielt i traveling salesmans-problemene da, at vi kan havne med en løsning der vi har subturer. Og det er hensikten med den restriksjonen her, å unngå sånne situasjoner som det er. Og da skal vi kikke på det første regnearket med den LP-modellen her. Her har vi LP-modellen vår, eller regnearket da for LP-modellen. Avstandstabellen som er beregnet ut fra disse x- og y-koordinatene, den har vi da regnet ut på forhånd. Og her har jeg da matriser over disse binærvariablene som angir om vi reiser langs en rute eller ei. Så dette her er binærvariablene våre. X i J. Vi har altså 11 noder nå. Node 1 er da basen i Origo, og så har vi node 2 som er da den første oljeinstallasjonen og så videre. Så her drar vi for eksempel fra node 1 til node 4, som er da fra basen til installasjon nummer 3 blir dette her da. Så drar vi fra 2 som er første installasjon til node 11 som er da til node 10 installasjon og så videre. Så dette her er da disse binærvariablene. Og der var restriksjonene, ja, før vi går på restriksjonene så kan vi angi målfunksjonen vår som er rett og slett disse binærvariablene ganger med avstandene fra node 1 til 4, der har vi en avstand på 13, fra node 2 til 11 har vi en avstand på 7,3 og så videre. Så vi tar rett og slett bare disse binærvariablene og multipliserer med disse korteste avstandene. Her har vi på en måte disse a i j, korteste avstandene, og her har vi x i j. Og målfunksjonen vår, hvis vi husker dem, så tar vi altså a i j, her er avstandene, ganger med binærvariablen x i j. Det er beregnet i den sumproduktfunksjonen der.
Så den funksjonen der tilsvarer målfunksjonen vår. Så skal vi ankomme hver node. Og her har jeg da summert hvor mange ganger vi kommer inn til node 1, for eksempel. Så den formelen her tilsvarer da den formelen der for når j er lik 1. Og så er det da bare kopiert bortover for alle 1-11 nodene. Så dette blir da restriksjon 42.2, for å si på den måten. Her har vi lagt inn at vi skal ankomme alle nodene. Og det blir da den linja her, G28 til Q28, den der. Så dette her, disse formlene der, tilsvarer da venstre siden på den restriksjonen her, og den restriksjonen 42.2 er da den første som er listet opp her. Så dette her er tilsvaret 42.2. Den neste restriksjonen, at vi skal forlate alle nodene, det er listet opp her oppe. Her har vi summert hvor mange ganger vi reiser fra node 1, for eksempel, altså fra basen vår da. Så det blir den summen der. Og det er da bare kopiert nedover her. Og 42.3 tilsvarer da den siste restriksjonen her. At R 17 til 27 skal være større eller like 1 her. Det blir den restriksjonen. Men så er det altså problemet at dette her kan av og til skape subturer. At vi får ikke en sammenhengende tur. Så vi må ha med den siste restriksjonen her. Og den gjelder fra j er lik 2 til n. Og da har jeg laget den matrisen her nede. Ja, jeg glemte å nevne at her har vi jo disse her u-variablene våre. Vi skulle ha en u-variabel fra node 2 og til 11 i dette tilfellet her. Den er listet opp som den siste setet her av beslutningsvariablene. Disse x- og j-variablene er jo listet opp som binære, selvsagt. Det var dem. Mens dette her er da u-variabelen vår, som er den siste leder. Og det er vanlige, kontinuerlige variabler. Og så kommer den restriksjonen her. Og den er skrevet inn i den cella der. Som da rett og slett beregner ui minus uj pluss det leder, og det skal være mindre lik n minus 2. Og n minus 2 er listet opp i den cella her. Det blir jo 10, nei, der er den, 9. Og det er F39 her jeg skrevet, det blir da den cella der som jeg har referert til. Så her er formelen på venstre siden av 42.4, og det gjelder jo da alle disse cellene her. Vi hopper over node 1, men fra node 2 og utover så må vi altså ha den restriksjonen her. Og når i er lik j, så skal vi selvsagt heller ikke ha den, så da har jeg bare sagt at da er den lik 0, for å gjøre det enkelt da. Så er diagonalen her sånn lik 0. Og de skal altså være mindre lik n minus 2, og i vårt tilfelle så blir det da 11 minus 2 som er 9. Den størrelsen der. Og det er referert til her. Så dette her tilsvarer da restriksjon nummer 42.4. Det blir hele matrisen der. Så det er formlene våre i regnearket. Og dette her blir et linjært problem. Hvis vi analyserer dette her nå, så får vi altså at det er et linjært problem. Så dette her lar seg løse. Så om vi nå, ja, nå har vi noen løsninger, men om vi hadde tatt bort dette her og startet fra scratch og løse dette her, så gikk dette her veldig fort. Solver løste dette her som et litt hjelpproblem.
totalkostnaden 122,77, han har rundet til 123 der, fordi at vi har ikke tatt med decimalene der. Men vi får selvsagt nøyaktig samme løsninger som i sted. Så nå har vi løst dette som et LP-problem. Dette her var et problem der vi har en komplett graf, altså vi har avstander fra alle til alle. Nå er det jo veldig ofte at vi ikke har sånne komplette grafer, så vi skal fortsette med neste eksempel. Her har vi en sånn graf da, som ikke er komplett, det er altså ikke en direkte forbindelse fra alle til alle. Og her har vi da avstandene på de ulike greinene, og vi skal besøke alle nodene. Så vi skal altså i dette tilfellet besøke alle disse nodene der på billigste måte. Og igjen så har vi da en sånn symmetrisk og urettet graf. Urettet, det vil si at greinene går i begge retningene, og den er symmetrisk, det vil si altså at kostnadene er de samme i begge retningene. Og grafen er ikke komplett, for at det er ikke fra alle til alle. Men den er sammenhengende, det er mulig å komme seg fra en hvilken som helst node til en hvilken som helst annen node, selv om vi da må reise via andre noder. Hvis vi nå skal besøke alle nodene her, og vi skal starte og stoppe i samme node, så har vi en lukket tur. En åpen tur betyr altså at vi trenger ikke å returnere til startnoden. Da kan vi starte i en node og stoppe i en annen node. Lukka turer er veldig enkle i den forstand at da kan vi velge startnoden helt fritt. Da spiller det ingen rolle hva som er startnoden, for vi skal uansett tilbake igjen og besøke alle nodene. Og det betyr også at vi kan rygge, for å si at vi kan gå i motsatt vei. Så hvis vi har en lukka tur, så kan vi velge start helt fritt, og vi kan velge om vi går fremover eller går bakover. Det spiller ingen rolle. Så det betyr at det finnes minst to løsninger på en sånn tur da. Vi kan enten gå fremover eller bakover. Nå skal vi kikke på det problemet her. Vi skal bruke nesten samme notasjon, men nå skal vi bruke symbolet G for mengden av greiner, for at nå er det ikke nødvendigvis fra alle til alle. Og så bruker vi C i J som faktisk kostnad fra node I til J, mens i sted så hadde vi A i J som var den korteste avstanden fra node I til J. Nå bruker vi altså den faktiske avstanden som gjelder langs de greinene som faktisk eksisterer. Så bruker vi den samme variablene som i sted. X i J er lik 1 hvis turen går fra node I til node J. Og U i J er da en sånn hjelpevariabel vi skal bruke for å eliminere sånne subsykluser her. Så i prinsippet så har vi nesten samme problem som i sted. Målfunksjonen ser vi har bare byttet ut korteste avstand mellom node I og J med faktisk avstand mellom node I og J. Og variablene X og J er akkurat den samme. Så skal vi besøke hver node minst en gang. Og nå har vi ikke nødvendigvis fra alle til alle, slik at nå er det fra alle greinene som er element I G. Så nå er det ikke nødvendigvis fra en hvilken som helst av node, nå er det bare de greinene som faktisk gjelder. Her vet vi at det går en grein fra en hvilken som helst node. Så vi skal altså besøke alle nodene, og så har jeg puttet på, i stedet for å si at vi skal forlate alle nodene minst en gang, så har jeg sagt at vi skal forlate alle nodene like ofte som vi ankom noden. Så jeg sier at antall avganger skal være like antall ankomster igjen node. Det blir da i stedet for den der. Og den siste restriksjonen, for å eliminere subturene, så har vi akkurat den samme restriksjonen. Den er lik. Så her har vi da den nye formuleringen vår. Så, og den restriksjonen er da for å
sørge for at vi får en kontinuerlig tur og ikke flere subturer. Den første formuleringen som vi hadde i sted her, den kan vi klassifisere som et tilordningsproblem eller assignment-problem. Mens den siste her, den som vi har her nå, den kan vi klassifisere som et nettverksproblem. Spesielt hvis vi i disse restriksjonene, den første varianten, hadde brukt skal være alik 1, da får vi en helt klassisk tilordningsproblem. Disse subtur-elimineringsrestriksjonene våre her, restriksjon 42.8 for eksempel, de har en del egenskaper som vi bør være klar over. Den forutsetter at node 1 er basen, eller startnoden. Og de sørger for at hver node som besøkes, hører til en tur som er sammenbundet med basenoden. Slik at vi da eliminerer subturer. Så alle nodene som blir besøkt, hører med til en tur som er knyttet til basenoden, altså startnoden. Disse restriksjonene tillater at en node kan besøkes mer enn en gang. Restriksjonen sier ingenting om hvor mange ganger en node skal besøkes. Og den krever heller ikke at alle nodene besøkes. Det var disse andre restriksjonene som denne her krever at alle nodene besøkes. Det gjør ikke denne. Denne sørger bare for at alle nodene som blir besøkt er i en sammenhengende tur. Denne sørger for at alle nodene blir besøkt. Og de tillater at uretta greiner benyttes i begge retninger. Altså at vi kan både gå frem en grein og bruke samme greiner tilbake igjen. Det er fullt mulig. Den restriksjonen her legger ingen restriksjoner på det. Så det betyr at vi kan gå en grein flere ganger frem og tilbake. Skal vi kikke på regnearket vårt. Den neste varianten. Her har jeg da formulert regnearket nøyaktig sånn som vi er vant til i nettverksmodellene våre. Nemlig en tabell over greinene. Da har vi stopp den. Her har vi jo greinene våre. Og da har vi en tabell for alle disse greinene. Fra 1 til 2, fra 1 til 3, fra 2 til 3 og så videre. Og så har jeg en tabell over nodene. Og så har jeg da binærvariablene, en for hver grein. Så her er x-variablene våre. Så i regnearket vårt, så har vi altså her lista opp x-variablene, det satt der, som er binærvariabler, som er 1 hvis vi reiser langs en grein, og 0 ellers. Og så har vi disse hjelpevariablene for å eliminere subturene, det er disse her, som hjelpevariablene, 1 for hver node unntatt node 1. Så hadde vi da restriksjoner om at vi skal besøke hver node minst en gang. Den her, 42.6 her. Det blir den restriksjonen der. Ja, den sier at det både inn og ut hadde vært P3 til Q3. Her sier vi at vi skal både inn og ut kan være større enn like 1. Det hadde vært nok å bare tatt hensyn til at inn skulle være større enn like 1. Og ja. Den andre restriksjonen burde da sagt at disse cellene her skulle være like disse cellene der. Det burde vært den marisen. Det som står i regnearket her er faktisk at både inn og ut skal være større eller like 1. Vi kunne ha sagt at disse cellene her skal være like disse cellene her, altså at antall inn skal være like antall ut.
Så ja, det var det som står her. Der kommer den. Så der har vi da den restriksjonen. Der. At sum antall ganger inn skal være lik antall ganger ut. Og det som er sum inn og ut, det var altså disse vanlige summifunksjonene som vi brukte i nettverksmodellene våre, så at vi summerer hver gang nodenummeret er tilsvaret i dette tilfellet til noden, så summeres det antall ganger vi kommer til den noden. Og så har vi da bare byttet ut med fra noden når det gjelder ut restriksjonen. Så har vi gjort akkurat det samme, men refererer til fra noden da, for å summere hvor mange ganger vi drar fra en node. Så dette er de restriksjonene vi forhåpentligvis nå har blitt vant til å bruke i disse nettverksmodellene tidligere. Så da har vi gått gjennom disse to her, og så kommer det da subtur-eliminasjonsrestriksjonene, og de er beregnet her i den kolonnen her. De ble litt mer komplisert nå, men det første går her, er den if-funksjonen her, er rett og slett bare for å sjekke om vi er i node nummer 1. For hvis vi er i node nummer 1, så skal vi sette lik 0. Så det er for at vi altså ikke skal ta med node 0 her. Og resten er da som vanlig, for å si det sånn. Så det er da den subtur-eliminasjonsrestriksjonen. Nå har jeg med en del sånne hjelpeberegninger, start og stopp og sekvenser og til- og sekvens. De trenger vi strengt tatt ikke. Så disse formlene som står i kolonnen J og K her, og i R og S, det er hjelpekolonner for å, kan du si, beregne sekvensen. Men dette her vil bare fungere hvis vi besøker alle nodene kun én gang. Så disse her er med start og stopp og til- og sekvens her. Det vil bare fungere hvis det er et sånt enkelt problem der. Vi bare besøker nodene én gang. Hvis problemet er slik at det er, vi må besøke noen noder flere ganger, så vil disse formene der felles, falle bort da. De vil ikke fungere lenger. Så derfor så skal vi ikke bry oss om dem. Men da har vi gått gjennom alle formlene her. Vist hvordan vi har gjort i regnearket. Og igjen så er dette her nå et, hvis vi nå starter fra scratch, null ute her. Så, og så kjører solver. Så vil altså solver veldig raskt finne løsninger da. Så, og da ser vi her at vi skal for eksempel dra fra node 1 til 2, fra 2 til 4, 4 til 7, 7 til 10, 10 til 11. Vi skal og fra 3 til 1, 5 til 3, 6 til 5, 8 til 6, 9 til 8 og 11 til 9. Og problemet nå det er jo at vi må sjekke at dette er faktisk en mulig tur, for vi bør nå tegne opp, den løsningen som står der, bør vi nå tegne opp, markere fra 1 til 2, den ruta der. Men så ser vi også at vi kommer fra 3 til 1 for å komme tilbake igjen, for eksempel her. 3 til 1. Så vi må rett og slett tegne inn i grafen vår den ruta vi drar i nå. Her er det prøvd å skissere den sekvensen ved hjelp av disse hjelpeformlene, men som sagt, disse formlene her vil bare fungere hvis vi besøker en node akkurat én gang. Så disse formlene her hadde ikke ville ha stolt på hvis problemene blir store og kompliserte. Men det er bare som sagt å tegne inn disse svaret her som står her, tegne det inn i grafen, og så finne ruta på den måten. Da. Den subtur-eliminasjonsrestriksjonen vår, den har visse problemer. Selv om vi nå har
på en måte funnet løsninger, og at dette har fungert, så er det en del svakheter med den restriksjonen som vi hadde benyttet oss av her. Og det er illustrert for eksempel i den figuren her. Her har vi samme problem, bare at vi har byttet om nummereringen av node 1 og 2. Hvis vi prøver å løse det problemet her med den nummereringen her, så får vi at problemet er uløselig. Subtureliminasjonsrestriksjonene våre vil ikke greie å finne en løsning på den varianten der borte. Man bytter jo om nummereringen, så går det fint. Så hva som er basenoden her, er avgjørende for om den subtureliminasjonsrestriksjonen vår fungerer eller ei. Og det er jo litt kritisk. For det betyr at vi kan ikke velge basen fritt, selv om vi nå skal ha en komplett tur her. Så det at basen er gitt, og at nummereringen av nodene er avgjørende for om vi får en løsning eller ei, det er jo en veldig stor svakhet. Så det er en ulempe. En annen ulempe er at her er et nytt eksempel da, med der vi har byttet om node 1 og 2 her også. Akkurat samme problemet, bare at vi har byttet om hva som er node 1 og hva som er node 2. Slik at forskjellen mellom de to figurene her er rett og slett bare at nummereringen av hva som er node 1 og hva som er node 2 er gjort om. Hvis vi løser det problemet her til venstre, så får vi en løsning med minimumskostnaden 209. Og alle nodene besøkes kun én gang. Hvis vi bruker nummereringen her, så får vi en minimumskostnad på 28. Det er atskillig billigere enn 209. Men det er én node som besøkes fire ganger. Og hvis vi bruker tilordningsformuleringen, altså den første formuleringen, så ender vi også opp med en kostnad på 209 i stedet for en kostnad på 28. Så hvis vi krever at alle nodene skal besøkes kun én gang, for eksempel, så får vi en løsning på 209. Tillater vi at nodene kan besøkes mer enn én gang, så får vi redusert kostnaden til 28. Nesten en tiendedel. Så, og det igjen skyldes disse subtureliminasjonsrestriksjonene våre. Så de restriksjonene der er ikke så gode bestandig. De kan medføre at vi får en løsning som er dårligere enn. Og hvilken nummereringsrekkefølge vi har valgt påvirker altså hvilken løsning vi får. Så det betyr at disse her subtureliminasjonsrestriksjonene våre ikke er vanntette, ikke helt gode. Vi skal komme tilbake til en alternativ måte å gjøre det på i etterpåske, det eksempelet et av eksemplene vi skal gå gjennom der. Ulempen da er at vi må ta det trinn for trinn. Vi dropper altså rett og slett disse her subtureliminasjonsrestriksjonene, løser problemet, og hvis vi får subturer, så må vi putte på nye restriksjoner som gjør at vi tvinger en ny løsning for å unngå dem. Og så må vi løse på nytt. Så får vi kanskje nye subturer, og så videre. Slik at vi får en veldig sånn manuell, iterativ prosedyre som gjør at vi stadig vekk får en haug med nye restriksjoner som må legges på og på og på og på. Og den metoden er da utrolig arbeidskrevende, og også gjør at problemene kan fort bli veldig store da. Så det er ikke en god løsning det heller. Men da har vi altså fått vært gjennom TSP-problemene våre. Og som sagt, dette her er et problem som er veldig vanskelig å løse matematisk. Vi har et regneark der vi har litt over 40 noder. Og regnearket står og går i ukesvis, for å si det sånn, eller dagesvis, og så krasjer for at vi har ikke nok minne. Så
det er, skal ikke så store problemer til før dette her fort kan bli uløselig. Så det er en av grunnene til at TSP er blitt så populært blant matematikere. Det er en utfordring, rett og slett. Da avslutter vi for i dag, og så tar vi påske, og så møtes vi om 2 uker.